var det her han skulle bli, i Calgary. Han gikk ut for å se seg omkring. Det var fint rundt hotellet og jernbaneområdet. Det året Eilert kom til Calgary, dekte bygningene om laget engelsk kvadratmil, mellom stasjonen til det ridende nordvestpolitiet på 6th Street Southeast og rettslokalet på Ross Street. Sentrum hadde fine sandsteinshus, telefonlinjer, en brandstasjon, advokatkontor og 3 aviser. Han talte 8 ulike kirker. Hvorfor hadde Guds barn så vanskelig for å sammeegne seg? Gater ble steinlagde og hus fauk i været overalt. Straks en kom utenfor sentrum var det kanskje ikke like mye å skryte av, men da han gikk ut for å se seg omkring, oppdaget han at det var stor byggeaktivitet flere steder og stor skillnad på kvaliteten på husene. Her var det bygater, men gatene var brune av jord. Langs husveggene var det fortau av tre, slik at folk kunne gå tørrskodde også når det var regn og gata var oppkjørt av vognhjula. Rennende innlagt vatten og elektriske lamper så ut å vinne fram overalt, ikke bare i finere strøk. Men stemningen var ikke bare vennlig. Da Eilert prøvde å få et inntrykk av det fasjonable Alberta Hotel, prøvde portieren først å nekte han å komme inn. Eilert påstod at han hadde en kjenning som trolig bodde der, og slapp inn i resepsjonen. Kjenningen han hevde å ha på hotellet visste ikke å være der, men Eilert fikk et glimt av den enorme hålen med en brei trapp opp til 2. etasje, skinnsofaer av typen Chesterfield og store vindauger som slette lys inn fra begge sider. I gatene myldret av folk med ulik bakgrunn. Først og fremst han merket jødene. De gikk i gatene med sine spesielle hovedplagg og stanset opp når de støtte på sine egne. De hadde vært her i 20 år nå. De hadde rømt fra religiøs og politisk undertrykking i Østeuropa og var ute etter å finne seg et levebrød. Det var også jøder som slo seg ned som settlere på Alberta-prærien, for her kunne de i motsetning til en europeisk tradisjon eie jord. Den andre dagen gikk han ut for å søke arbeid som baker, men da han ikke hadde funnet noe før kvelden var slutt, bestemte han seg for å reise nordover, der det var billigere å få logi, og kanskje lettere å finne noe å føse med. Avstanden til den vesle landsbyen Sparling var på nesten 150 miles, det er 23 norske mil. Og toglinja gikk enda ikke fram dit, den stansa ved den vesle husklinga ved Taskevind. Der steg Eilert av en dag i oktober. Det tok han 2 dager å komme fram til Sparling med en oksetransport. Husrekka i denne landsbyen utgjorde 8 kvartal. Det var med andre ord mer landsby enn by, men her var det i det minste et bakeri. Han gikk rett inn og spurte, «May I work for you?» «Ja, for 1000», sa den svenske bakermesteren Claes Andersson, som forsynte distriktet med så billige brød at det ikke lønte seg for folk å bake selv. Her var det plass for en arbeidsvillig ungdom. Eilert baka sitt første brød i Kanada, grytidlig på morgenen, den 17. oktober 1904.